Har du gått for ut? Mitt navn er Jakob, eller Dangerous Norwegian. Og nå skal jeg game COD for dere. Og dette er live session. Vi starter med en, eller vi starter egentlig med, jeg lurer på om vi skal ta Domination eller Kill Confirmed. Vi tar litt Team Deathmatch, dette er Team Deathmatch, og vi starter, vi bare starter sterkt. Vi prøver å gå, vi prøver nå først plass å vinne hver match inntil videre i denne session her. Men det er en session, så jeg kan ikke sikre på hvis jeg kommer på andre plass eller tredje plass, men fortsatt det går bra, og, eller hvis jeg går jævlig dårlig, så må jeg måtte legge det ut for å ta en session. If you know what I mean. I hvert fall, våpen vi kommer til å kjøre med i dag er MP7. MP7, jo, ja. Og så er FAD. Fordi den har blitt buffet, tror jeg. Den der. The ACR. The Beast. The MP7. The Even More Beast. Og så noen flere våpen. Noen type. Noe sånt. Jeg vil lage 7 episoder av denne sessionen her. Kanskje 6, kanskje 5. Kommer an på hvor mye jeg gidder og hvor mye jeg ikke gidder. Eller hvor... hvor mye jeg ikke gidder, ja. Hvis jeg ikke gidder 7, så tar jeg ikke 7. Hvis jeg ikke gidder 6, gidder jeg ikke 6. Hvis jeg gidder 5, så tar jeg 5. Men det kommer til å bli flere med dette. Grunnen til å gjøre dette er egentlig fordi at, hva heter det? Jeg har lyst på å legge ut mer kod enn det jeg vanligvis gjør. Fordi at det virker som folk vil mye mer helse det, og jeg kan spille liksom 5 sessions. 5 sessions, 5 matcher i en session. Og så bare legge ut det. Hvis dere liker å se på det, så jeg slipper liksom å få liksom et bra gameplay, og så stikket, eller hva heter det, få et gave gameplay, så lager commentary over det, og så selvfølgelig trodde du faktisk det var en friendly sendtekst der, så det er derfor jeg prøvde å løpe inn etter den, og jeg ikke sto utenfor og prøvde å drepe den derfra. Det var jævlig dumt utro med det der, for hvis det hadde vært en, nei, han hadde bare skutt meg og vært der på stedet. Men jeg går ikke etter noe spesielt mob, jeg har hustlet, så jeg går etter... jeg går etter, hva heter det? Jeg går etter AC-130 da, det er den jeg prøver å få mange. Og den er faktisk ikke så vanskelig å få akkurat når jeg har den. Og for det meste så bygger jo Assault Rifle faktisk, Assault Packagen opp til den. Så det blir ikke så veldig vanskelig, sånn super... jeg skulle ikke ta på den enda nå. Men jeg ville ta den opp for long range, men jeg tenkte liksom MP9 heter den, ja. Den er jævlig bra, altså. Yeah, det har vi på killstreak. Åh, fucking. Sitter i stolen og tar den. What? How? Så legger vi ned PC-en så jeg kan få fortere opp. Så tar vi han, for at jeg vet at det er en ute på her, så jeg kan løpe og ta han. Forhåpentligvis. Jeg så ikke noen muligheter for dobbelt kill, så jeg kunne få... jeg tar ikke helt godt med en gang, så... NEI! Jeg visste det ville gå galt på meg, at jeg kjørte gjennom veggen, og han hadde full tilgang til hodet mitt. Da kunne jeg få headshot, men han fikk jeg faktisk headshot. I saw you, dude. Åh, jævla. Oi, så gøy, hun! Det var en dude. Er de under meg, eller? Hvor er de? Jeg ser særlig ikke hvor de er, eller jeg så ikke. Er de... de er den... de var ikke det. Jeg ser ikke etter om det er blå... de, for man kan se på minimappen om det er under, for du kan se de blå merkene. At de liksom er mørkere, på en måte. Og nå er de under meg. Men det er forhåpentligvis her. Og nå er jeg in over, så nå ser jeg ikke en dritt. Nå løper jeg blindt rundt etter kills. Og jeg vet bare jeg blir skutt i ryggen nå snart. Fordi jeg tenker ikke smart. Ok, nå rusher jeg bare som bare faen for å få... killstreak. You didn't see me, nigga! Så kommer du selvfølgelig en bak meg nå. Men du trenger faktisk ikke... nå, siden den har blitt MP7, heter den, har blitt buffa, så trenger du faktisk ikke rapid fire. For det hjelper ikke en dritt her, fy dutta. Det er en glitch de har lagt. Åh, hvem har fått Reaper? Hvem har feedet en Reaper? Ah, care package, tror jeg. Hvis ikke hadde den gått 0-3, og så fått 7, men Reaper 9, så... jeg tenkte den bruker Hardline, og så var det assist. Hvor mange assist er den? 0, så kakka han. Care package. Warhacker. Mest sannsynlig care package. Nå gjemmer jeg meg inne, og jeg kan ikke, jeg har ikke noe... siden han har full tilsyn med noe, så løper jeg ikke ut. For da vet jeg at jeg blir beskutt... da vet jeg at jeg blir skutt av han. Og nå drepte jeg Reaperen, så nå kan jeg like godt løpe ut, og så bare se her. Få litt sånn oversikt her, og...
Det jævlig, den her jævlig vanskelig for, denne banen her jævlig vanskelig å få oversikt over, så. Men vi prøver så godt som mulig å løpe rundt og rushe. Regien! Den under meg. Eller over meg. Pff, jeg har ikke på assassin. Fuck. Han vet jeg kommer. De er oppe der, så det går heldigvis bra. Åh, fuck! No knifing for me! Kom igjen. Han fikk payload da, i minste, så ligger jeg på første plass med 13-4. Ikke så dårlig, jeg vet at de har Joey. Kom igjen, vær så til. Riktig. Nei, jeg visste det. Jeg så at han kom, eller jeg så på skjermen min at jeg ble skutt, så hvis du ikke skjønte hvorfor jeg ropte der. Men jeg håper at dere har spilt COD nok til å skjønne det. Unnskyld, denne mikken her, hvis det bråker sykt, bare skru ned, tror jeg. For jeg tror aldri du har gjort det, hvis du ikke har mistet ørene. For at denne mikken her er ikke den beste mikken. Den Turtle Beach mikken min er, i hvert fall ødelagt, og jeg vil bruke den på commentaries. Men ikke på livecom, for jeg får ikke sett den på øret. Eller hatt den på bordet eller noe, for dette er så... Vet ikke, jeg får bare ikke hatt den på den tettere nede bordet, for jeg har tatt en tur der, for at jeg har laptop... Faen da! Dårlig greie. Aim. Men i hvert fall så har jeg laptopen min. Den har jeg koblet til TV-en min, så jeg ser liksom på... Jeg følger ikke med, ass. Jeg ser jo ikke at han legger seg ned. Her fikk jeg Death Streak, så her kødder du. Jeg oppdaget det først nå. Og det er faktisk at jeg hadde fått, jeg tror jeg fikk sånn der, hva heter det? Boost, jeg vet, og... Ja. Du er fast for jeg. What?! Åh, det er Ump, åh, Ump har blitt så jævlig OP, jeg hater det. Som om det ikke var OP, han traff ganske clean i chesten, men så kan det være det også. Men jeg synes jeg gjorde det altså, jeg skjønte ikke gjennom noen vegg, så jeg fikk ikke delay av det, eller sånn... Jeg fikk liksom ikke forminsket damage, så skjønner jeg ikke. Åh, slutt å lag da! Revenge, eller payback. Men i helvete da, fy faen. Jeg legger aldri mange til den gunn som stikker ut i veggen. Eller noen ganger gjør jeg, men ikke ofte. Faen, vi setter ikke det. Vi taper gårdene, kom igjen, kom igjen. Trapshot, you bitch! Ja, men det kaster litt mer flash, jeg glemte. Åh, det er så viktig. Kasta blindt. Delta, you've got a friendly cobra in. Vi må ikke tape nå. Kjempe meg rundt flanks. Åh, no time for reloading! Run! Skal bare sjekke om han løper etter meg. Kom igjen nå. Kan jeg få en 2 KD-score? Ja da! Ja! Thank god! Nei, jeg ble tatt over! Med en assist! Eller overgått, eller hva faen heter det? Ikke tatt over, jeg ble overgått. Med en av du som heter en assist. God damn it! Og nå bedre kode enn meg, altså. Ni minutter, da. Ok. Doom! For the wicked! Jeg tror faktisk at jeg bruker fad her, for fad er ganske bra i close.